har en hyggelig sang her, og siden du låt på å danse på den igjen. Ja, det gjorde jeg vel. Ja. Men vi må dessverre videre i programmet, så... Ja. Det neste innslag er det to folk som heter Kristine og Robin. De er 18 år fra Tana. Jeg forventer også den der når Belva kommer. De spiller gitar og sanger. Sangen heter Darling, men han, gutten Robin har også spilt i det forrige bandet som var Poets. Så. Heftig. Ja, de er nå to ungdommer på 18 år som har bare spilt for gøy. Altså, de gidder ikke ta noe for too serious. De er bare jam og joike og... Nei, det er meg, men uansett. Ja, men de skriver nå egne sanger og synger dem egne sanger. Ikke noe cover, nei, nei, her er det ordentlige ting. Så en stor, varm applaus for Kristine og Robin. Darling, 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 darling.